Søren. Åh, sygt. Shit. Andre vei. Nei, det var blindveien. Åh, jeg skal forbi han på en eller annen måte. Men han skyter piler. Er det to folk? Den som sitter på fanget av den andre. Er det der? Ja. Å, kom meg vekk. Vekk. Det går ikke. Hvor skal vi nå? Vi skal på tur. Kom igjen. Kom oss vekk inn her, kanskje. Kom igjen da, gå! Hæ? Åh, jeg skjønner ikke en dritt. Hvorfor er vi på skolen nå? Hæ? Jess! Kom back! Nei, nå skjønner jeg ingenting, altså. Åh. Nei, det er jo så drit å følge etter en eller annen, da. Da skvetter jeg så jævlig. Interact. Oh. Hva skal vi gjøre her? Høres ikke som vi har god tid. Skal vi interact med den der, da? Nei. Uff, oh, meg. Er det noen batterier her, da? Åh! Nei, ikke det der er drit. Ja, der er batteri. Ikke den der dritskapningen igjen, da. Skulle vi ikke inn her? Klokka er 10:50. Skulle vi stikke inn der? Åh! Hva skjer nå? Han driver og lagrer et eller annet, så jeg bare er dum nok til å gå mot det. Hæ? Skulle vi ikke ha resten? Ja da. Don't go. Jeg har ikke gått noe sted. Jeg skjønner bare ikke en dritt. Batteri, jedda. Jeg bare slutter med å åpne dører. Brått så er det et eller annet dritt bak en dør, vet du. Er det enda en her? Enda en hangman? Nei, jeg vil ut til skaven igjen nå. Er det mulig? Nei. Get him to us. Let us have him. Fuck off. God damn it. No. Ah, praise God, Miss Prophet now. Oh, praise God.
forgive me, Lord. But I'm pretty sure. Open your mouth, Nick. There you go. God, please, believe you all. Here's a mark. He's pure. He is the Skull Messiah. You have the dog's cut. He ain't been transubstantiated yet. He ain't been born. First, we gotta get him on that cross. Get my hammer and nails. Let's get on up that hill. Here we come, Locust Wings. Immaculate as newborn. He will give us his gospel, the sacred words of his teaching. He will be nailed to a cross and die, and he will be buried. But he will rise again in more perfect flesh. We'll eat of that flesh in Holy Communion and be healed of our physical sins. And we shall inherit this broken earth. See? We've prepared everything. It's all ready for you. What? Oh, geez, sir. Don't do this! Please! Where is your gospel? You're supposed to have a gospel for us. To guide us. Salvation after the end. A gospel? The truth. The guidance. This is for a long time waiting on you. Well, old Nick, I guess we better put those nails in. Wait! Jesus! Bare ut av tre, så det jo greit. Bare to på en, sier jeg. Spikere på høyre sida og en på venstre, og så blir vi hengt opp. Fysø. Blir sånn små kvalm, ja. Bandasjer, ja. Skal finne det, ja. Her borte hos de gærningene, kanskje, da? Eller er det ikke gærninger, da, kanskje?
Jag vet inte. Stor eller så mycket på någon mer. Ikke på lagvart i hvert fall. Bandasjer, der. Fuck! Fuck me! Oh, fuck, that hurts! Så andre hånda. Der, ja. Søren, hvor skal han nå? Ikke den veien, jeg vet. Kanskje den veien her. Bare løpe oppover. Nei, jeg har ikke noen kamera. Det er heller ikke noe lys, så jeg må forbi dem der jævlande, da. Du sitter fint der, ikke sant? Nei, skal opp her, da. Jeg har vært igjennom mye rart på det spillet her nå, ass. Han har funnet ut at jeg er stukket, jo. De skulle observere meg, da. Batterier. Så vi kan kanskje få tilbake kameraet senere, da. Ja, det hadde jo ikke vært dumt. De der er drittlydene. Aner ikke om jeg går riktig eller feil, ja, ass. Thank you.
her. Åh, fy så. Goddamn vultures. How many corpses did you pick over? Nej! I keep coming back earlier. What the fuck? Let me go. Det är det väl. Tror jag. Men varför i alla dagar ska vi tillbaka till den dumma skolan hela tiden? Åh. Kan jag inte köpa brus? Det är något dritt, ass. Sorry. Fick dunka micken bort i headsetet. Nei, da er vi tilbake her igjen, vet du. For noe dritt. Jeg skjønner ikke. Hvorfor skal vi hele tiden til... Phone? Å nei. Her, hva skjer det? Hva søren? Hva i alle dager? Kan jeg gjemme meg noen sted? Nei. Hva gjør vi da? Han er borte nå. Åh, fy fader. Han er sikkert ikke lurt det her, eller? Hello? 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 Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker. Hey, alle dager. Den samtalen der eskalerte litt fort, ja. Hva skjer her nå? Alt er lost. Hæ? Hva i alle dager skjer? Er det ingen vei å gå? Ok, vi skal ut her da. What? Er det inn her? Hva i alle dager? Hva søren var det der for noe? Ok, da er vi ikke inn der i hvert fall. Det er den der frosketingen. Er det noe her da? Hva er det? Der er ting. Ja, der. Hvor skal vi nå da? Heid! Heid! Nei, vi kunne heid! Ah, søren! Heid da. Vi er inne i skap nå, vi er ikke inne i... Nei, vi er inne i kleskap. Da er vi sikkert... Ja, tilbake i hytta, ja. Selvfølgelig. Ja, fy søren. Så det er att og fram greiene, altså. Jeg trenger bare batteriet, så skal jeg gå i. Det er helt greit. V. Hva skjer med V? Nei!
Nei, ikke her da. Ikke midt I åpen landskap. Hva søren skal vi nå? Vi? Nei! Åh, ja, det piggtråd! Jeg ser det. Bare en sånn liten ting jeg fant ut, var... Her på høyre siden det også batteri. Og der batteri. Sånn, der vi Ute på her kan vi hile her, det noe lurt? Jeg tror det. Jeg aner ikke. Ja, over der skal vi visst nok. Det noe mer rare ting vi skal ha med her, da? Batterier eller et eller annet drit? Kanskje ikke. Nei! La meg være. Åh, shit, det røkker. Kommer du! Slepp meg! Åh! Styrs fladder at vi her, du. Shit, det var nære. Åh. Et eller annet ligger der. Nei, det trenger vi ikke. Gikk ikke opp! Nei! Åh, la meg være. I alle dager. Åh, shit, det rakker. We have you. It's okay. We have you. Det så snille nå, eller? The gospel isn't done yet. Ble jeg begravd nå, eller? Complete your gospel. Yes! We're returning to the way of sorrows. Nei, jeg inne I skolen nå igjen da, eller? Vi faktisk begravd. Det ikke så dypt nå. Sykt så mye dritt vi skulle gå gjennom I det spillet her, ja. Ytterrakker. Hvor skal vi, ja? I can still find my way to the mine. Skal vi fortsette gruene? Der batteri. Det bra. Hvor der vi ble tatt, da? Det... Åh, rester fra oss?
fra kroppen vår, hudrester. Den ble liksom ikke tatt som pent av, nei. Den ble liksom bare flekket av. Men hvor skal vi nå? Opp der, eller? Nei, det var litt feit. Her, kanskje? Nei, for bratt. Skal vi se. Sånn. Måtte bare stille mikken litt. Kanskje innover her. Å nei. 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 Holder du da? Nei, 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 nei. Nei, nei, nei. Dritt. Skli, skli, skli. Yes. Det er faktisk nice da, at det kan skli under der. Her er det et eller annet. Åh, det er et ark. Ja. Får vi holde det. Ble jeg jaga nå igjen da. Skal vi over her da? Han ble hengt han ja. Ikke bare meg dere er slemme mot altså. Reload, ja. Men jeg føler egentlig at jeg bare går rundt og rundt på den, akkurat de samme spottene flere ganger. Jeg krabba jeg opp her, og... Det er bare litt grann annerledes enn i sted. Og går rundt og rundt i ring. Det er min. Det må være det. Hva f*** får jeg ned der? Akkurat. Yes. Ja, et ark. Han skulle klatre opp i himmelen, så han tok tauet. Selvfølgelig ikke. Shit. I can't... A rope. I just need a rope. Ja. Åja, klatre over her. Hæ? Hvem er du da, din gærning? Nei, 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 nei. Ut, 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 ut. Ja, han kan tro at vi er her inne, det er greit. Jeg må bare videre, tror jeg. Ja, men søren! Nei! Nei, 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 nei! Stikk fra meg! Det er bare gærninger her, vet du. Kom igjen. Igjen. Og så låser vi, låser vi, låser vi. Ja, der. Ok, hvor er det? Det ligger ingen her inne. Nei. Ok.
Det er ingen. Hvor kan man bare gå inn fra døra? Nei, nå har jeg rotet meg litt bort, vel, har jeg ikke? Og batteri. Okay, vi åpner i begge ender, tilfelle. Her er tauet. Tauet hans, ja. Han som skulle klatre til himmelen, ja. Hvordan får vi med tauet ditt, da? Nei, søren. Kom igjen! Gå da! Interact. Kom igjen, kom igjen! Han fikk ikke akkurat klatret til himmelen han der, men... Gjerning her nå. Jo, det er det. Det driter vi i. Vi skal bare ha det tauet her, og så skal vi gå. Tusen takk. Sånn. Går vi bakveien, du vet det. Nei! Du holder deg unna! Jeg gidder ikke! Nei, ikke du også! Og du også med pil og bue! Helsike! Nei! Nei, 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 nei! Jeg skal vekk, jeg skal vekk, jeg skal vekk! Kom igjen. Åh, der skulle du! Nå er du før det, da. Kom igjen, ta ut det der tabbet ditt, da! Nei, men kom igjen, da! Vi går! Åh, shit! Nå kapper vel tabbet. Nei, den drar oss opp. Nei, nei! Nå! Nå kaster han deg ned, ja. Ok. Det var en ny vending. Hå, vi må hile oss. Å, fy, det er gøy. Er vi på skolen nå, eller? Nei, det er vi ikke. Maybe I could... Fuck. Hva i alle dager? Hvorfor er det så? Kanskje følge de røra her? Opp her? Nei, opp her da. Her, ikke opp her. Nei vel. Greit. Nei, ikke noe drit nå her. Åh. Er det mulig? Orker ikke noe mer drit nå. Andre gang mørkt og lyst. Hva? Hva var det? Nei, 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 ikke du! Nei, ikke du, ikke du, ikke du, nei! Hva skal vi gjøre da? Hoppe ned sånn, kanskje? Og så går vi... Kommer vi ikke forbi han da? Jo, jeg tror det. Det var lurt. Kom igjen, kom igjen. Er det inn her? Nei. Er det inn her? Nei. Inn her da? Nei. Men hvor skal vi hele tiden da? Inn her? Nei. Det var helt feil kanskje da. Her! Interact!
må vi ha. Blokket. Ja. Mens den er blokket, hvordan i alle dager skal vi komme oss videre da? Ja, det må jo være noe her. Det er en annen vei vi skal gå da, for å fikse den. Jeg skjønner ikke. Det er jo ingen annen vei, vel? Er det det? Der står det et eller annet exit, ja. Det er fint. Men folkens, jeg tror jeg tar og gir meg for denne gang i denne episoden nå. Så spilles vi videre i neste episode. Tusen takk for at dere ser på. Smell på en like og kommenter hvis det er noe dere har på hjertet dere vil kommentere. Så ha en superfin dag videre. Vi spilles.